Ja, de har jo noen felles trekk, da. Først så står det jo hvem det er som er parter, hvem er det som lever sammen. Det står kanskje når de flytta sammen, altså hvor lenge de har vært i et ugift samliv. Og så står det ofte noe om hva hver av de eier, og det er hovedregelen. Altså man får jo ikke et sameie, man eier jo ikke ting sammen bare fordi man flytter sammen. Og da står det kanskje at bil med registreringsnummer sånn og slik er hennes, og båt sånn og slik er hans. Og hennes bankkonti er hennes eiendom, og hans aksjer er hans. Og så er det ofte noen punkter om hva de eier sammen. Og ofte så er det kanskje en bolig som de har kjøpt sammen, eller den ene har kjøpt seg inn i den andres bolig. Og det er jo gjerne med bolig vi er mest opptatt av at bør reguleres i en samlivskontrakt. Det er fordi at det er boligen som er det største aktivum, altså det er der formuen vår ligger, og det er der også det blir konflikter etterpå, hvis vi ikke er helt enige om hvordan den skal deles. For der kan det bli snakk om mye penger etterpå.